da skal båten på sjøen. Nå har vi installert en motor. Det ble en E-Tech 4,2 kW. Den gir ikke mer enn 8 hester, men den gir den farta som skroget skal gi, så egentlig så trenger vi ikke mer hestekrefter enn som så. Vi skal få en maksfart på ca. 6 knop, og en komfortfart på 4 knop, som er den perfekte farta som vi har regnet til dette skroget. Og i tillegg så har vi batterier. Da har vi valgt 24 kW litiumbatterier. Det er like mye som en Nissan Leaf, den tidligere modellen. Og så har vi ladere og omformere og display og litt sånne småting som er lurt inn. Og så har vi to forskjellige systemer. Vi har et 48 volt som går til fremdrift, og så har vi et 12 volt som går til all forbruk, ekkolodd, radio, den lys og den type ting. Og disse må lades separat. Når vi da legger solceller, som vi skal ha en annen episode, så må vi lage et system for 48 volt og et system for 12 volt. Det blir spennende å se om vi får til på en god måte. Så nå skal båten på sjøen. Nå står vi her ved Sørlandets camping. Det er liksom midtfjords. Vi har kjørt litt full fart og litt sakte. Og båten går som et skudd, og den er lett å manøvrere. Og nå har vi plugget oss inn her, og den lader jo fint her mens vi skal opp og kjøpe en is. Og vi har nesten ikke brukt strøm. Vi har brukt et par prosent av batteriet. Hva er det som er bra med den da? Den er større, den er roligere og bedre å fiske med. Hvorfor skal den bedre med fiske med? Rolig. Ja. Skremmer ikke fisken, vi må ikke skru av og på motoren. Ja. Og det er ikke en sånn stor klump bak på der. Nei. Ja, da har vi brukt den nye båten i mange timer. Vi har kjørt sakte, vi har kjørt fort, vi har fisket litt, og vi har vært på stranda, og vi har brukt den i mange dager. Og i løpet av en sånn langhelg som pinsa var, 4-5 dager, så har vi kanskje brukt 15-20% av batteriet. Hvis vi hadde kjørt veldig mye fort, så kanskje 30%. Så vi ser at med en sånn oppladning så vil det holde til vanlig bruk i flere helger, eller mye mer enn en ukes vanlig bruk. Så batteriet holder i massevis. Vi må vende oss til at det går litt saktere på sjøen, men når det er så stille og rolig som det er, så er ikke det noe problem i det hele tatt. Så det som slår meg nå, det er jo hvorfor har ikke alle elbåt? Spesielt de som fisker.
så er det jo nesten absurd å fly rundt med en svær bensinmotor som henger og bråker og som du må slå av og på og som ikke gjør jobben på en god måte. Det er bare så mye mer behagelig å fiske med en sånn elbåt. Så med det så blir neste prosjekt å montere solceller og sånne ting, men nå er båten på sjøen, så da er dette siste episode av denne serien.